Hei alle sammen, og velkommen til Parodiduellen. Dette en spesialepisode i samarbeid med Valgdirektoratet om nettopp valget som den 13. september. Vi håper at så mange som mulig vil stemme da. Og vi har valgt å ta en liten sånn rar take på dette med valget, fordi vi har med oss Ruben Kvålseth, imitator av politikere. Velkommen. Ja, takk for det. Jeg hadde egentlig tenkt å intervjue altså, faktiske politikere og ha innom 12-13 forskjellige av dem. I stedet for så har vi da en person som kan snakke på vegne av dem. En ting jo politikere. Har du også på en måte lært deg parodier på andre folk liksom, som har med politikk å gjøre, men som ikke nødvendigvis politikere selv? Ja, jeg har en person og svigersønnen hans. Han jo pensjonert nå, men han var jo veldig mange år ansvarlig for valget i NRK. Geir Helgesen, han hadde en litt sånn spesiell måte å snakke på. Han hadde disse grafene med tallene som gikk opp og ned, og sa han. Ansvaret for Nobel, han svelget litt når han skulle ta det, og videre da. Og han har vi da, og så har vi da svigersønnen. Det faktisk svigersønnen hans, nemlig politisk kommentator i NRK, Lars Nehru Sand. Det handler om at lokalpolitikken til i bunn og grunn handler om at det de som bor akkurat der, det bare de som kan bestemme over hvordan de skal ha det, og hva som best for de. Han prater også på den måten her, og jeg tror faktisk at Erna Solberg har ganske gode sjanser til å bli gjenvalgt i ved årets valg, hvis hun klarer å få nok stemmer. Ganske godt sagt det! Det var flott det! Utrolig godt sagt! Den heier vi på! Jeg har lyst til å få en liten tjeneste av deg. Fordi det en politiker som jeg vet at du gjør veldig bra, og som jeg har prøvd å lære meg. Og det Jens Stoltenberg. Kan du ta meg gjennom en slags punktliste over hvordan jeg kan begynne å lære meg ham? For det første, han snakker jo litt utydelig. Ja. Og så har han, ja, og så det litt sånn munn, og så litt sånn øynene sånn. Nei, ja. Og så litt sånn hodet bakover. Hodet bakover. Ja. Men så pass på ikke bli faren. Ikke bli faren, for det helt annen person. Ja. Men man holder seg litt lysere. Og så det ofte, han tenker å begynne veldig tydelig. Han begynner veldig tydelig. Og så slutter det tydelig. Ja, nei, og så hender det at han liksom, noen... Det sitter en lærer nede i salen eller sånn, jeg vet ikke. Nei, ja. Ja. Hyggelig sannheten, så det ofte veldig sånn, ja, og så, Men ikke sant, altså det utrolig bra å gjøre riktig, ja, og ikke sant, veldig ofte den, sånn, jeg vet ikke hva han skal forestille når han gjør sånn. Altså, du ikke hadde stemmerett hvis du ikke hadde nok inntekt eller formue? Og i NATO, også, ikke sant? Det er veldig vanskelig for han å være generalsekretær i Nå er det jeg er veldig glad for at det heter NATO. Ok, jeg har lyst til å klare det, okay, men jeg begynner med munnen, ikke sant? Ja. Når det er der. Ja, litt da. Og hodet bakover. Ja. Gi meg en setning, jeg kan si. Altså, jeg heter Jens Stoltenberg. Jeg heter Jens Stoltenberg. Ja, utrolig bra. Utrolig bra. Ja, det utrolig bra. Utrolig veldig flott og fint sånn. Han kan også være sånn flott og veldig bra og veldig hyggelig og sånn. Og det var også masse forskjellig ut på. Utrolig flott for henne også. Ja, altså. Men jeg er mot det. Ja. Men jeg vil ikke ha. Altså, du vil at du skal invadere. Og så kan du si Kristelig Folkeparti på hans måte. Kristelig Folkeparti? Nei. Kiss Folkeparti! Så synes jeg at han nå bruker mye SV, han sier ikke, så synes jeg at det går ikke. SV. Og så Aberti. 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 Og så er det trolig. Og så det som viktig at vi i NATO, vi som jobber i NATO. Men husk, litt tydeligere faktisk. Litt tydeligere? Nei, altså det litt tydeligere. Han ikke helt... Litt tydeligere? Ja, det bare at det liksom, noen ganger så går det litt sånn utydelig. Ja. Men og da til man utydelig, så prøver han å ta seg inn på slutten. Men selv om han utydelig på slutten, så tar han seg inn også på slutten. Så. Vi går videre. Nå skal vi over til... Vi skal over til debatten, og jeg skal nå rett og slett kle meg om for å bli til Fredrik Solvang. Ja, god kveld alle sammen. Mitt navn Fredrik Solvang. Dette debatten på NRK, og det jo slik at i disse dager så det et valg som kommer rett rundt hjørnet. 13. september går det. I den anledning så har vi hentet inn en rekke politikere som skal svare for seg, og vi skal stille dem diverse veldig generelle spørsmål og se hvordan de kan svare på det. Det et hett boligmarked i hovedstaden som har gitt nordmenn rekordstor gjeld. Hvordan vil dere unngå en boligboblesprekk? Altså, jeg vil ikke høre snakke om noen boble. Altså, jeg synes det utrolig frekt å komme med det spørsmålet.
til meg. Ja, men nå er det nå en gang sånn at du har blitt invitert. Jeg har ingen intensjon om å sprekke. Nei. Jeg har aldri sprekt noen gang, og jeg kommer ikke til å sprekke denne gangen heller. Nå velger du jo bevisst å ikke svare på spørsmålet. Så jeg svarer bevisst på det jeg vil. Ja. Salg av alkohol, det engasjerer jo mange nordmenn. Er det på tide å også la nordmenn kjøpe vinen sin på matbutikken? Jeg er utrolig glad for at vi kan kjøpe øl og vin i Sverige. I Sverige, sier du? Om ikke annet så kan vi kjøpe det i Sverige. At vi slipper å dra på vinmonopolet. I Norge. Jeg er utrolig glad for det. Ja, jeg ser jo at Jonas Gahr Støre har en kommentar til akkurat dette her. Altså, jeg opplever det. Jeg opplever at nå snakker han seg veldig bort. Jeg opplever det. Dette blir feil. Dette klær deg ikke. Dette klær deg veldig dårlig. Dette blir utrolig feil. Her må vi være veldig tydelige. Vi må være utrolig tydelige i denne debatten. Her føler jeg på mange måter at du stiller et spørsmål som han ikke kan svare på, og da blir det dette blir feil. Vi må, i forhold til også alkoholdebatten, også palestinerne, også inn. Ja, takk for det, Jonas Gahr Støre. Arbeidsledighet. Det er jo sånn at med korona så har vi fått en god del flere arbeidsledige. Hvordan skal politikerne sørge for å få folk ut i jobb? Ja, nå er jeg ikke lenger aktiv politiker, og jeg har sånn sett gått arbeidsledig nå i mange år. Jeg har jo vært leder for Oslo Senteret for Fred og Forsoning. Det er den største arbeidsledighetsarrangementet du noen gang kan tenke deg. For jeg har rett og slett ikke skapt fred eneste sted. Nå var det vel egentlig arbeidsledighet vi skulle snakke om her, ikke hva du har gjort i fredssenteret. Men det er tross alt det vi snakker om. Erna Solberg, du har en kommentar til dette? Altså, jeg synes at KrF snakker seg veldig bort. Altså, KrF må kunne svare på det spørsmålet. Og alltid så skal jeg svare, jeg. Alltid så skal de kreve statsministeren for det. Men jeg må få lov å slippe å svare på alle disse spørsmålene som kommer overalt. Kan ikke jeg bare en eneste weekend få lov til å slappe av? En het potet har i mange år vært ulvebestanden i Norge. Hvor står du her? Er det mer eller mindre ulv dere ønsker? Jeg er veldig for å være veldig klar på det, at jeg vil skyte ulven. Jeg var for å bevare ulven, og jeg kjenner mange fra ulven, men jeg er også veldig for å bevare ulven. Vi har med oss en ny gjest, og et tema som mange er uenige i, det er jo ruspolitikken. Mener du at vi skal åpne opp og avkriminalisere, eller skal det bli strengere? Som tidligere utenriksminister, så må jeg bare si at jeg har ikke noe mening om det, for nå sitter jeg nede av oss. Jeg vet ikke. Boligmarkedet. Stadig flere unge sliter jo med å komme seg inn på boligmarkedet. Hva tenker dere å gjøre akkurat med dette? Altså, SV har en klar og tydelig profil her. Altså, høyresiden har sitt frislipp, kommunistene har det, men SVs løsning, den er utrolig lett å få tak i. Og det er mange der som sier at man ikke gjør det, men SV har, altså, man må tenke i vårt ene, og man må tenke i vårt andre, og SV har, altså, der kan det være utrolig tydelig, for at SV kommer til å gjøre det. Akkurat det som man regner med, det er sånn her. Så har vi jo selvfølgelig disse avgiftene. Hvilke avgifter vil du øke eller eventuelt redusere? Avgifter er en ting. Avgifter er viktig. Avgifter kan være så mangt. Men jeg tenker på mange måter at avgifter, hva er en avgift? Jo, avgift det er både ting som man kan ta betalt for, og andre ting som man også kan bruke. Arbeiderpartiets avgiftspolitikk, den er veldig enkel. Vi skal ha avgifter, det er vi for. Hvordan skal Norge bli blant de mest miljøvennlige landene i verden? Også jeg opplever det spørsmålet. Det kommer. Jeg er veldig glad for at det kommer, og det kommer nå. Nå kom det. Vi satt ikke og ventet på det. Det kom. Det bare dukket opp. Spørsmålet bare kom, rett og slett. Jeg sto her, var klar til å svare. Jeg svarer, og spørsmålet kom. Ja, Erna vil svare på det. Altså, jeg tenker det at jeg har fått så mange spørsmål, og jeg tenker det at jeg er veldig opptatt av miljø. Jeg, for eksempel, jeg sorterer kilde. Altså, dette henger jo ikke på greip, Erna. Altså, dette henger ikke på greip. Du svarer ikke. Du står der, og du snakker om at du kildesorterer. Ja vel, det gjør vi alle. Vi gjør det. Ja, vi kildesorterer. Nei, så da. Jens Stoltenberg, hvor godt rustet er egentlig Norge for en eventuell krig? Vi er kjempedårlig rustet. Det er ingen tvil om det. Det er helt krise. Altså, jeg har sett hvordan det ser ut. Sånn, første linje. Det er helt krise. Det er bare vær så god. Bare ta oss. Og oljefondet da? Lars Sponheim, hva tenker du om oljefondet? Ja, du, det oljefondet, det. Ja, der har Sponheimen vært å kose seg. Kjell Magne Bondevik, jeg lurer på innvandring og integrering. Hvordan skal vi få en bedre politikk der? Jeg må bare si at etter at jeg gikk av som statsminister, så har det vel i grunnen gått
utforbakke med det meste i Norge. Jeg var en pioner når det gjaldt kjendis-selfie. Jeg hadde jo selfie med Bill Clinton. Jeg hadde selfie med Nelson Mandela, og jeg hadde selfie med, ja, Gud vet hvem, pave Johannes Peter, eller hadde kanskje med Johannes Peter, hadde kanskje ikke selfie med, men jeg hadde i hvert fall møtt han. Og så er det sterkt savnet i politikken. Ja, det var rett og slett alt vi rakk her i debatten for i kveld, men det viktigste dere må huske er jo å stemme den 13. september. Da håper jeg at dere har hatt en fortreffelig kveld, og vi ses en annen gang. Jeg opplevde at det spørsmålet du hadde, jeg følte på mange måter at Erna snakket sterkst unna det. Jeg svarte veldig tydelig. Hun svarte veldig tydelig. Jeg fikk ikke tak i det. Det må du ta med produsenten. Hun har hatt et lite drypp, det har ikke jeg. Altså, det er det produsenten som tar seg av. Så det, for all del, jeg håper ikke dette var direkte, for da... Ja, du kan gå. Jeg har heller ikke tenkt å gå.